sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal, og ikke minst til enda en ny episode i serien min, Det Uforklarlige. Så dagens video er sinnssykt spennende, og en video jeg har gledet meg så sykt til å spille inn for dere, og som jeg har brukt lang tid på å forberede. For noen av dere har kanskje hørt om filmene Annabelle, The Conjuring, eller The Nun for eksempel, og disse er faktisk noen av verdens mest berømte skrekkfilmer, selv om de ikke er sånn veldig gamle. De har kommet ut i nyere tid, men de har blitt superkjente så fort. Og om du ikke visste det, så er disse filmene basert på en sann historie. Selvsagt er det lagt i masse spesialeffekter og ting som kanskje ikke har skjedd på ordentlig, men i all hovedsak så er disse historiene basert på sanne hendelser, sanne historier. Og om du ikke har sett disse filmene, så handler de i all hovedsak om paranormale og overnaturlige ting. Det handler om gjenstander besatt av demoner og egentlig ren ondskap. I alle filmene så møter vi paret Ed og Lorraine Warren, som på ekte, ikke bare i filmene, men også på ordentlig, er noen paranormale etterforskere, som i alle filmene er med på å undersøke sakene, drive ut demoner og onde ånder, rett og slett. Så i dagens video så tenker jeg rett og slett å fortelle dere litt om Ed og Lorraine Warren, som er verdenskjente. Og jeg tenkte også å fortelle dere litt om de paranormale sakene de har tatt for seg. Og jeg tenkte også å fortelle dere historien om dukken Annabelle. I over 50 år har paret Edward Warren Minnie og Lorraine Rita Warren blitt ansett som Amerikas fremste eksperter på temaer som ånder og demonologi. Altså demoner. De er både paranormale etterforskere, men også forfattere. Og Edward var opprinnelig en amerikansk marineveteran under 2. verdenskrig, og en tidligere politibetjent, som ble en selvlært forfatter, foreleser og demonolog. Demonolog handler jo all hovedsak om demoner, ting som er besatt, og generelt, altså feltet hans da, var demoner, ondskap og besatte ting da. Imens Lorraine var et slags medium, så hun var så klarsynt og synsk, og hun jobbet veldig, veldig tett med sin mann opp gjennom alle de årene. Og i dag så lever fremdeles Lorraine, og hun er noe med 90 år, mens Edward er dessverre død. Så helt tilbake i 1952 så grunnla Warren Parre, noe som kalles for New England Society for Psychic Research, som i dag er den eldste spøkelsesjaktgruppen i England. Sammen har de skrevet ufattelig mange bøker om det paranormale, men også om deres private liv og om deres saker og undersøkelser opp gjennom alle årene. Og sammen har de faktisk undersøkt og tatt for seg over 10 000 paranormale saker. De har derfor åpenbart viet hele livet sitt til nettopp dette, til sitt arbeid, og de deler også nå visdommen videre til andre. Visdommen som de har oppnådd gjennom sin ekstraordinære karriere på dette feltet. Alle deres historier og saker har vært med til å inspirere til massevis av både filmer, serier og ikke minst dokumentarer. Filmer som The Conjuring 1 og 2, Annabelle, The Haunting in Connecticut, Hjemsøkt av djevelen, The Nun og My Amityville Horror. Alle disse filmene er dessverre basert på en sann historie, og er som sagt laget utifra deres egne saker og er inspirert ut av det. I disse filmene, som for eksempel Annabelle, så er det jo en gjenstand på en måte filmen dreier seg om. Det er en gjenstand som er besatt. Og i Annabelle så er det jo som sagt en dukke. Men det med alle disse gjenstandene, det leder oss over til deres museum. For rett ved deres hjem, om ikke rett ved siden av, så har de laget et museum som kalles for Warren's Occult Museum. Dette museet er det eldste og eneste i sitt slag. Dette verdensberømte museet har tiltrukket seg 100 000 vis av besøkende, til og med Demi Lovato. For nettopp dette museet huser de mest hjemsøkte objektene i hele verden. Elementer og objekter brukt i ekstremt farlige åndelige aktiviteter. Og om du rører noen av disse elementene, så vil det være ekstremt
ekstremt farlig for deg. I museet kan du for eksempel se en såkalt skyggedukke som kan besøke deg i dine drømmer, og som kan stoppe hjertet ditt. Det sies da, myter, hvem vet. Du kan også se Conjuring-speilet, som brukes til å samle opp ånder. Du kan også se vampyrkisten, som brukes av en nå moderne vampyr. Og du vil være vitne til objekter som har vært med på å ta livet til mennesker. Du vil også få se sinnssyke fotografier, voodoo-dokker, morderdokker og besatte leker og dyr, forbannede gjenstander og bilder som vil forbrenne. Men deres mest berømte gjenstand av dem alle, det er dukken Annabelle, som du også finner i museet. Annabelle-dukken, den står på utstilling, og i filmen Annabelle så er jo Annabelle en porselensdukke som ser creepy as fuck ut. Mens på ordentlig så er den ikke fullt så creepy, for den er jo laget av tøy og ser nærmest ut som en sånn bamselignende dukke. Men det blir jo ganske mye skummelere da, når det sies at Annabelle antas å være ansvarlig for døden til en person som var i kontakt med dukken. Denne dukken har vært med på å terrorisere en familie i flere måneder, og selv om de har utført en såkalt exorcism, hvor man driver ut demoner, så antas det at det fremdeles er ganske så mye energi igjen inni denne dukken. Så denne sitter festet og er buret inne i et glassbur. Men jeg tenkte jo at jeg kunne fortelle dere litt om historien rundt Annabelle og hva som gjør den så spesiell, og egentlig bare generelt hva som inspirerte til den sjukt jævlige filmen Annabelle. I 1970 kjøpte en mor dukken Raggedy Ann Doll i en bruktbutikk som en bursdagsgave til sin datter Donna, som fylte 28 år. Donna elsket denne dukken. Hun syntes den var så fin, og satte den selvsagt rett opp som dekorasjon i leiligheten hennes og til venninnen sin Angie. Innen få dager etter de mottok denne dukken, så merket de fort at ting ikke var helt som det skulle være. Det startet veldig i det små. De kunne være ute på universitetet hele dagen, og kunne komme hjem til at dukken for eksempel hadde endret litt posisjon på armen, eller litt på benet, som var veldig, veldig smått i starten. Men innen få dager så begynte enda flere ting å skje, og dukken fikk enda mer liv. Da kunne de komme hjem til at dukken sto oppreist. Den kunne sitte med armene i kors, bena brettet, og det var også en dag de fant dukken knelende. Og selv ikke dem, om de prøvde å få dukken til å knele, så gikk det ikke. Altså, det er jo en tøydukke. Så altså, det å få en liksom tøydukke til å stå knelende i fast posisjon, det sier jo seg selv at det er ganske utfordrende. Når de kommer hjem og ser den stå og knele, så blir man jo litt sånn, what the fuck? Etter hvert så utviklet det seg enda mer, og de kunne komme hjem til at de hadde lagt fra seg dukken på sofaen da de dro. Og når de kom hjem så kunne de finne dukken inne på et innelåst rom i leiligheten. Og det var ikke bare det at denne dukken kunne flyttes på av seg selv og endre posisjoner, men ting begynte jo å freake dem enda mer da denne dukken kunne skrive. For en natt, da Donna og Angie kom hjem fra universitetet og jobben som sykepleierstudenter, så fant de lapper rundt om i leiligheten på pergamentpapir, som er et veldig, veldig gammeldags papir, så det er liksom, på 1970-tallet så brukte man, altså, det var ikke sjans at de brukte det da, og de hadde aldri hatt et pergamentpapir inne i leiligheten sin, ever. Men på disse pergamentpapirene så sto det «Hjelp oss» og «Hjelp Lou». Og Lou var altså kjæresten til Donna. Jeg mener også å huske at jeg har sett en video i forbindelse med Annabelle, hvor de teipet, de hadde på en måte sånn her, for å sjekke om det faktisk var noen inne i leiligheten som kødda med dem da, så tok de faktisk og teipa på ytterdøra på en måte, så de så om noen hadde gått inn og ut, og jeg tror også de la et eller annet foran matta eller under matta, i gangen da, for å se om folk gikk inn og ut, men det hadde ikke vært en levende sjel inne i leiligheten, bortsett fra dukken. En natt så kom Donna veldig, veldig sent hjem, og det var også da hun skulle få oppleve sin sykeste opplevelse med denne dukken, for det hun da beskriver som ren frykt var noe helt annet enn hva de hadde opplevd tidligere. Hun kom hjem, så dukken sitte rett foran seg inne i stuen, og når hun kom nærmere dukken, så kunne hun se noe som lignet
bloddråper på både hendene og brystet til Annabelle-dukken, men hvor det kom fra hadde hun ingen anelse om. Vi innså da ganske raskt at det å kontakte et medium, det var helt nødvendig, og da den kom i kontakt med mediumet, og den på en måte holdt en sånn seanse da, hvor den på en måte skulle finne ut hva er dette her, så kom de i kontakt med jenta Annabelle Hitchens, som var en 7 år gammel jente, som tidligere på en måte bodde på tomta som nå leilighetene sto på, men det var tidligere et slags leilighetskompleks da, så tror jeg, jeg skal ikke si det for sikkert. De kom da altså i kontakt med denne jenta, og det står egentlig forskjellige ting overalt på nettet. Noen sier at denne 7 år gamle jenta ble påkjørt utenfor leilighetskomplekset som en gang sto der, mens andre sier at hun ble funnet helt på et uforklarlig vis livløs i leiligheten. Men hvem vet? Denne jenta sa i hvert fall til mediumet, altså Annabelle, at hun trengte kjærlighet, at hun følte seg trygg hos Donna og Angie og ville forbli hos dem. Og Donna og Angie fikk på det tidspunktet en veldig sånn god følelse på at ok, dette er godt, det her er ikke farlig, det er ikke ondt, det er ikke noe sånt. Så de valgte faktisk å la Annabelle bli hos dem. Men raskt etter mediumet dro, så innså de vel ganske kjapt at denne dukken ikke var hva hun utga seg for å være, og at dette ikke var en vanlig dukke, men demonisk. Så kan jeg fortelle litt om kjæresten til Donna, som da også heter Lou, som det sto jo på dette pergamentpapiret «Hjelp Lou», så ja. Kjæresten til Donna var alltid 100% sikker på at denne dukken, den var ond. Han hadde aldri hatt en god følelse på den, og var alltid veldig, veldig redd i nærheten av den. Og en natt så våknet han av at han ikke kunne røre seg. Det kan jo selvsagt bare være søvnparalyse, om ikke dere har hørt om det, hvor man våkner opp og på en måte hjernen ikke har våknet, eller et eller annet sånt der, og at man ikke klarer å røre på seg. Det kan være helt normalt å oppleve, og da kan man også få hallucinasjoner. Man kan på en måte ha ekstreme mareritt da. Jeg har hatt en venninne som opplevde søvnparalyse, hvor hun legit, altså hun trodde hun ble dratt ut av senga liksom, av en eller annen kraft, og ja, og bare man har helt syke mareritt da, som virker levende. Og jeg har også hatt flere andre venner som har våknet midt på natta av at de ikke kan røre seg og sånne ting. Så søvnparalyse kan være helt normalt. Om dere vil jeg skal lage en video på søvnparalyse, så gjør jeg gjerne det, for det er ganske creepy når man leser på det. Men i hvert fall, Lou kan jo ha opplevd søvnparalyse, hvem vet, men det han i hvert fall opplevde var at han våknet opp, han kunne ikke røre seg, men så dukken i fotenden stirrende på ham. Dukken krabbet sakte men sikkert opp mot han, og når dukken var over ansiktet, så kvelte dukken han til han besvimte. Når han våknet dagen etter, så var han så sykt sikker på at det her var ikke en drøm. Så han går ut av soverommet, møter dukken i stuen, går mot dukken, og i det så får han sånne umiddelbare smerter i brystet, og føler at noen står og stirrer på ham bakfra. Når han ser ned på brystet sitt, så ser han at brystet er fullt av kloremerker, som etter noen dager senere gikk bort, men det er jo helt sykt creepy. De innså til slutt at en prest måtte kontaktes, og det var også via denne presten at de kom i kontakt med spøkelsesjegerne Ed og Lorraine Warren. De ble veldig fort sikre på at denne dukken var besatt av en demon, og de tok den derfor med seg. Som jeg fortalte dere i stad, så sitter denne dukken innesperret i deres museum i et sånn glassbur på en måte, slik at den ikke skal rømme. Og dette, som jeg sa i stad, er også den eneste gjenstanden som sitter innesperret i museet deres, og det er jo ganske sjukt. Det viser jo også hva slags på en måte krefter denne dukken faktisk har. Men min ærlige mening rundt hele historien om Annabelle er at jeg sliter veldig med å tro på historien, fordi den høres for sinnssyk ut. Men om det er som de skriver og som de sier, og at det er helt sant, så er det bare insane. Men hva mener dere? Hva er deres meninger? Tror dere på Annabelle-historien eller ikke? Det er bare spennende for meg å høre uansett. Men i hvert fall, ekte eller ikke, så synes jeg historien er sinnssykt spennende, og det er jo en grunn til at historien har blitt i filmer, fordi altså, Gud vet hvor mange som har paranormale historier, og som har opplevd forklarlige ting de ikke kan sette ord på. Men når verdens mest berømte spøkelsesjegere, Ed og Lorraine Warren, er dem som på en måte har løst saken
naken, de har tatt vare på dukken. Altså, det må jo være noe i det da, tenker jeg. Og det er også en grunn til at jeg har satt warning på starten av denne videoen, og det kommer jeg også til å gjøre nå fremover i alle de uforklarlige episodene mine. Sette warning på at om du synes sånne her ting er skummelt, så vær så snill ikke se på disse videoene. Jeg kan ikke ta ansvar for alle som ser på videoene, det er derfor jeg bare setter ut en warning på at ha godkjennelse fra foreldrene dine, eller vær 14 år eller eldre, rett og slett se disse videoene på eget ansvar. Jeg synes Ed og Lorraine Warren i hvert fall er sykt spennende mennesker som har fått til insane mye, og som sitter på så mange syke historier. Så om dere ønsker å høre mer om enten Ed og Lorraine Warren, om dere ønsker at jeg skal fortelle mer om sakene som det har blitt laget filmpost, så lager jeg mer enn gjerne det. Jeg kan også gjerne fortelle litt mer om filmene og hvordan den ble laget, og hvordan skuespillerne følte prosessen, fordi det er ganske så mange syke historier der også. Ved at for eksempel skuespillerne, hun som spilte Lorraine Warren i alle filmene, begynte å våkne med store kloremerker på kroppen sin. Det er jo bare helt sykt. Eller om dere vil høre mer om museumet deres. Jeg synes museumet deres er så spennende, og det å besøke det, det vet jeg faktisk ikke om jeg hadde turt. Men det er i hvert fall helt sykt spennende. De må be og velsigne rommet hver gang før de går inn. Det er så mye ekle ting. Jeg føler frysning av å snakke om det. Jeg kan gjerne legge til linker nedenfor infoboksen med videoer fra museet, med intervjuer, med ting om Annabelle, hva som helst. Jeg lager innholdet for at dere skal like det, så please kommenter nedenfor hva dere vil høre mer om i forbindelse med alle disse sakene, og generelt bare om det er noe annet dere vil se videoer om. Så jeg håper selvfølgelig at dere likte dagens video, at dere synes den var interessant og spennende, for det er jo målet mitt at dere skal syntes. Så gjerne gi videoen en tommel opp, ikke minst abonner på kanalen min for å få med dere de fremtidige uforklarlige episodene, og ikke minst legge en kommentar, koselig kommentar, eller noe dere ønsker å se på kanalen min. Da blir jeg så glad. Dagens kommentar er fra Dina Elise Jakobsen, som skriver: «Hei, jeg synes du er en av mine favoritt-youtubere. Alltid når jeg er lei meg, så blir jeg så sykt glad igjen.» Åh, så godt å høre! Det er sånn, det er det hyggeligste jeg kan gjøre, at jeg kan gjøre noen glad på en dårlig dag. Så tusen hjertelig takk, søteste deg. Det gjør meg så glad. Så ja, da håper jeg alle får en fantastisk dag videre. Og husk at jeg legger ut det uforklarlige hver eneste mandag. Det er så mange som spør. Jeg legger det uforklarlig ut hver eneste mandag, så husk det fra nå. Kos dere masse videre i dag, så snakkes vi på onsdag. Ha det!